stedet for å se på digitalisering som en trussel, så skal man se på det som et fantastisk verktøy. Den exponentiella teknikutvecklingen påverkar både företag, samhälle, alla olika typer av organisationer och oss som individer. It's incredibly hard for people who are running their complex day-to-day businesses to stay at the forefront of technology. And it's important to have partners like Sofrasteria who can help bring the right solutions to those clients and help them navigate all of the options to get to the future more safely. Jeg har vel aldri hatt det mer moro på jobb enn det jeg har det siste året. Det tror jeg kan si med hånden på hjertet. Å være med til å faktisk gjøre livet til pasientene bedre, faktisk redde liv. Den type opplevelse er for meg som en gammel IBM veldig, veldig fin. Dette har jo aldri vært gjort i helsevesenet noen gang før. Ja, det har vært en fantastisk reise.